Da skal jeg vise froskehopp til Tabata-økta. Skjer sånn her. Du tenker at du er en frosk. Setter deg dypt ned, hendene i gulvet. Hopper opp, ned, opp. Også kalt spensthopp. Fra siden så vil det se sånn ut. Pass på at du har brystet opp, at du ikke faller helt fram her. Du sitter her, hopper opp, ned, opp, ned, opp.